Altså, det kommer Dere skal
skriv ja i chatten at du hører meg. Skriv ja i chat hvis du hører meg. Matti, skriv ja hvis du hører meg. Takk for dag. Ok, du hørte meg, ok. Ok. Men Rik, skal vi ta fullskåd med Matti og Nico? Fullskåd med Matti og Nico? Ja, men da blir Nico med også. Da blir Nico med også. Matti, er du klar for å se noe? Fleskerim! Ja, Matti, da blir du Nico med etter den. Skuddet ditt hele tiden, du. Jeg kan ikke gjøre hos Henrik, så jeg har ikke padden her. Ja. Jeg har en white av deg, din dumme. Han bare mute Henrik. Ah, brø. Så er det så dårlig. Thank you.
Ja. Jeg tar røde kjort i fjellet. Mati, så det jeg prøvde å no-scope dem, eller? Rodene har Matti. Nei. Og Henrik. Henrik, headsetet ditt er så hemma. Å, herregud. Matti, nice! Lute, Matti. Vi bare spør om, hvis det er noe man trenger, så spør man bare. Jeg går da. Da flyr jeg til Dødsfjellet da. Night Nighten er fly. Night Nighten er fly til Dødsfjellet. Ja, men jeg kaller det Night Night. Matti, det er folk her. Jeg vil bare kjøre ett fly. Jeg kjører et fly. Jeg kjører flyet. Jeg kjører flyet. Er det ikke bedre at alle kjører på et fly? Det er jeg også.
Hvis du hadde to big boys, da. Hvorfor ga du meg det aldri? Jeg hittet dem så hardt. Og så. Jeg får cirkelen. Pick off, I never miss. Håper vi. Altså, du håper det ikke. Hvis jeg kan stjele flyet fra dem. Go.
smart. Hva skal vi gjøre oppe? Være oppe? Og hva skal vi gjøre der? Fighte? Ja, antageligvis. Hun gidder ikke å fighte oppe. Det er ikke nødt. Nei. Fikk du lov av moren din? Jeg har 1000 nybøks, jeg. Jeg skal heller spare til dansken. Sweet! Ja, det er solt i fjellet. Gjerne like om dere ikke har gjort det, dere som ser på streamen. Yay, yay, yay. Rim! Jeg går på sol til fjellet. Disse folka kommer til å få våpne. Matti, kan du slutte å dra med meg? Du tar bare tingene mine. Nei, faktisk, hun gjør ikke det. Nei. Du sliter, ja. Du har ikke mistet ett liv, Nico. Ett liv. Du har fått, men du har ikke mistet. Kalbi! Oh! Hvordan? Hæ? Hvorfor? Hittet han 44. Han der er noe hacker. Han der er en litt hacks. Jeg har ikke lyst. Nei. Nei, jeg har ikke det. Nei. Nei. Jeg driter i det. Hvorfor er det ikke en sånn? Jeg gidder ikke ha den her. Jeg gidder ikke ha den der, heller. Jeg har den her oppe. Ok.
Benny, Matti, trykker du ready, eller? Jeg greier det nesten. Jo. Ja da. Noglops meg her, og Noglops meg der. Kjør opp. Og det er så mye dere skal på doa. Fuck. Spiller du det? Ja. Spiller du Race Up? Ja. Oi. Leveren din er 69. Nei. Hva er rekorden din? Hæ? Få se da. Hmm? 1138. Jeg drar sol til fjellet. Matti, nå drar ikke du med meg. Bobby Dong! Spiser jeg ikke sulten engang, jeg. Men jeg er ikke sulten, sa jeg. Så spurte jeg. Nei, spurte jeg om at du var sulten. Spurte jeg om du sa at du spurte? Nei. Ikke mening. Det der? Nei. Nei. Da vet helt ikke du det. Joiner du, eller? Joiner du? Vil du dør nå? Kan du ikke bare du og Fall Damage eller kjøre utenfor mappet? Eller lever jeg? Jeg lever, altså. Det er ikke folk her engang. Mange, ja. Da vet jeg ikke jeg, og du kjenner det er mange, da. Bare død! Jeg lever. Jeg lever. Jeg skjønner ikke hva du prøver på engang. Du sa jeg går til det, så går du til det. Hvor du ikke prøver å ta noen folk engang. Du står der. Kommer du med minikken? Kom her, ma! Gi meg bur over her. Og så tar du en pump, og så gidder du aldri å pushe. Og der er det en dude, men du gidder ikke å skyte. Ja, det så jeg. Du kommer aldri til å skyte, du. Skyt da, forsvin. Og det suger. Hver gang vi er døde, så drar Maxi til hvor det bare er dumt. Nyte folk. Spakka. Det er det poteter. Jeg har ringt meg, så jeg vet ikke om jeg måtte hjem.
Dere, jeg bare tar noen duoer. Jeg drar hjem, og så... Så spiller jeg med dere hjemme, ok? Ha det. Jeg skrur av PlayStation, ja.